Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Så i dag så tenkte jeg faktisk å ha en sminkevideo. Yes, you heard right. I don't know what's happening. Det er veldig mange som spør om forskjellige ting om sminka mi, og jeg vet jeg gjør det samme, så sier hver gang bare med andre produkter og sånn. Men jeg tenkte nå å vise dere hvordan jeg sminker meg hvis ikke jeg på en måte skal ha full face of makeup, you know. Liksom litt mer naturlig, ikke foundation, bare litt sånn for å matche halsen, kanskje. Ja, jeg vet ikke helt. Jeg skal prøve å på en måte vise dere produkter og sånt, men hvis jeg glemmer det, så sånn er det. Jeg er litt klein nå, fordi... Jeg vet ikke, jeg gjør aldri sminkevideoer, liksom. Det er liksom aldri noe jeg finner meg. Noe jeg på en måte... Jeg interesserer meg for å sminke meg, men jeg interesserer meg ikke for å filme det alltid. Jeg tenker vi bare starter, ja, herregud. Ok, det første jeg bruker er The Body Shop Rose Dewy Glow. Den har bare en sånn spray. For å spraye huden og... Vet du hva, i dag så er jeg faktisk rydda og vaska hele leiligheten. Jeg er mega stolt. Jesus Christ. Jeg skal bare nappe noen små hår, fordi jeg prøver å gro ut hårene mine, men det er noen hår som vokser faen meg 2 meter ned, og jeg vil ikke ha 2 meter lange bryn. Da kommer liksom til å bli en litt sånn blanding av å snakke og med musikk og sånt, fordi jeg har en tendens til å bli veldig stille når jeg gjør sminka mi, og... Når jeg er konsentrert, skjedde det sikkert akkurat nå. Her er det så masse hull under her, men jeg vil jo ikke at de skal være små, de øynbrynene mine hele på en måte. Sånn, da har jeg bare fått cleanet bit litt opp. Og så tenker jeg at vi begynner. Og det jeg alltid begynner med er sminkepung, fordi jeg har vært i Oslo. Da har jeg ikke tid, det er ikke alltid jeg har tid til å legge tilbake all sminka mi, så da ligger det som regel i en pung, selv om jeg har tons of makeup, sorry. Dette er min favoritt primer at the moment, og det er NYXIN Honey Dewy. Den er egentlig veldig bra på grunn av den er sticky i konsistensen. Og så har den sånne glitterflak, skimmerflak, glitterflak i seg, som gjør huden bare glowy, dewy og ja. Og jeg liker at den er sticky fordi da sitter sminka mye bedre på. Altså dere kan kanskje huske den tiden vi brukte sånn der shaving balm eller hva det var for noe, fra Nivea eller noe. På grunn av den var så sticky, og jeg likte den jeg. Men nå har jeg en primer som er lagd til å være primer, og ikke lagd til etterbarbering. I don't know if you can see my glow, but I can primer. Det er en favoritt. Altså, min uvane med sminke er det at jeg bare går på det samme hele tiden, at jeg er veldig dårlig på å prøve ut nye ting. Kanskje guttesmak nå er veldig dårlig på å prøve nye gutter, som ikke er bad boys. Men det er Shark Shape Tape concealeren som jeg elsker, og den her er i light medium. Den passer perfekt egentlig når jeg har foundation på, men som dere kanskje ser nå, så er den litt for gul for ansiktet mitt, men det får egentlig bare gå. Og den bare legger jeg der jeg ønsker litt mer dekk. Og så blender jeg ut med Real Techniques sin Beauty Blender, for jeg har blitt helt forelsket i dem. Jeg har masse fra Beauty Blender, men jeg har blitt helt sånn her, you're going out, because I like Real Techniques much better. Okay. Det som er litt sketchy med å bare bruke concealer, er det at på en måte, jeg får ikke dekket her nede. Så hvis jeg har sånne røde greier, så må jeg liksom bare dra concealeren ned. Det ser jo mye mer naturlig ut. Og jeg orker ikke å ta full face of makeup i dag, for jeg skal trene sånt i kveld. Og jeg sminker meg kun fordi jeg skal filme. Altså, ser dere hvor bra den concealeren her er? Jeg synes det, altså, det her er min favoritt concealer, og den har jeg brukt nå i, jeg vet ikke, i 2 år snart. Jeg har brukt litt den der Maybelline Anti-Age Cushion-gra. Men jeg synes den her er bare så full coverage, og den holder sykt lenge. Og jeg synes ikke den creaser under øyelokka. Jeg vet den kanskje gjør det for andre som kanskje har litt mer tørrere under eyes. Men siden jeg ikke har så veldig tørre under eyes, så blir det bra. Altså, hva sier man på norsk da, liksom? Tørre under øynene. Tørre poser under øynene. Ja, dra det litt ned. Og nå ser jeg like blek ut i forhold til halsen. Så, are you into me like I'm into you? Når jeg bruker bare concealer, så liker jeg også å gå inn med Chanel Soleil Tandy Chanel, ja. Som jeg har hatt i hvert fall 2 år, og jeg greier aldri å bruke den opp. Altså, den er nesten ubrukt. Det er fordi at når jeg bruker foundation, så liker jeg ikke å bruke krembronzer, egentlig. Eller kremcontour, eller hva enn. Nå kommer det her til å se helt jævlig ut i starten. But relax, I'm gonna blend this poop out.
Altså, du må bare si frem om dere faktisk liker sminkevideoer, fordi hver gang jeg gjør en sminkevideo, så får jeg alltid kommentar på at det er drittkjedelig, for du gjør det samme hver gang. Og det er sånn, ja, men jeg er utrolig dårlig på å utfordre meg selv på sminkefronten, fordi jeg vet ikke, og jeg liker bedre bare det der som er naturlig og enkelt og safe, da, fordi at jeg vil ikke på en måte drite meg ut. Det er nok det jeg på en måte tenker i flere sammenhenger, at jeg er veldig sånn redd for å prøve nye ting fordi jeg er redd for å drite meg ut og mislykkes. Og det er litt dritt å ha den innstillingen, eller den måten å være på, for da lykkes man ikke med så mye her i verden. Akkurat når det gjelder YouTube, så føler jeg at jeg på en måte greier å utfordre meg selv litt. I hvert fall, jeg har jo på en måte utfordret meg selv på mange måter, at jeg er blitt mer åpen og sånt, og det setter jeg veldig pris på at dere setter pris på. Jeg vet at det kanskje ikke er så mange i familien min som har klart å bearbeide og akseptere det, men jeg tenker at det er jeg som bestemmer hva jeg legger ut på min kanal, og om jeg da vil snakke om sex og tabelagte ting, så gjør jeg det. Og jeg gir egentlig litt faen i hva folk tenker, på grunn av sex er noe alle gjør, kropp er noe alle har. Men jeg synes det er viktig at når man får så ræva undervisning på skolen angående sex og kropp, kan jeg på en måte være en litt sånn storesøster da, kanskje, og hjelpe dere, eller snakke med dere. Jeg trenger ikke å være en helsesøster. Hva sa jeg nettopp det? At jeg skulle være en helsesøster eller storesøster? Fordi jeg mener i hvert fall storesøster, fordi jeg er ikke utdannet seksolog eller helsesøster eller noe av det greiene der. Og det er liksom, jeg vil bare snakke fra en vanlig ungdom, ung voksens perspektiv da, og hva jeg har opplevd i livet, og hva på en måte folk flest opplever da. Fordi jeg føler ikke jeg er så veldig mye annerledes på den fronten der enn alle andre på en måte. Og da tenker jeg at det kanskje hadde vært fint da for folk å vite litt, fordi jeg vil jo ikke at dere skal på en måte være redde for å fortelle meg ting, eller ditt og datten, ikke sant? Jeg vil jo at dere skal være åpne og ikke være redde for å spørre om ting, sånn at jeg eventuelt kan snakke om det med folk eller med dere. Så nå går jeg bare inn med Laura Mercier sitt pudder, og jeg skal ikke ta det med en beauty blender denne gangen. Jeg vil bare ha det litt naturlig. Jeg bare skal ta en børste, og heller på en måte pette det de stedene jeg vet jeg kommer til å på en måte bli litt shiny og oily. Jeg tar det alltid over øynbrynet. Jeg synes det er et veldig godt tips hvis du har concealer eller foundation, fordi produkt har så lett for å gli og ikke sette seg hvis det ikke er på en måte tørt eller matt der da. Og jeg har en helt fucka måte og et system å gjøre det her på. Nå går jeg over til øynbrynet før jeg går over til resten av ansiktet. Unnskyld, så den halsen her får egentlig bare være, tenker jeg. Får smashe på med bronzer etterpå, men bedre å være litt for lys i ansiktet enn for mørk, tenker jeg. Jeg har blitt mer fan av litt sånn bushy brows, på en måte. Så det jeg gjør er å bare børste øynbrynet opp sånn her. Og så bruker jeg deep brown min nå i fargen medium brown, på grunn av browisen min ble tom, og de blir så jævlig fort tomme, så nå gidder jeg faktisk ikke å kjøpe ny. Og så har jeg en sånn her børste, jeg tror den faktisk er fra Make America, sånn 4 år gammel. Og så bare klemmer jeg den sånn. Så dypper jeg den. Så det jeg skal prøve på nå, har jeg ikke gjort ofte, ass, men jeg skal bare lage små hår. Hår sånn at det ikke ser som at jeg har tegnet på Instabrows. Det er veldig vanskelig å gjøre det her med en deep brow. Jeg må ærlig innrømme det, for det er kanskje lettere med en brow hvis jeg er litt sånn der øyebrynstusj. Og som dere ser, så går det til helvete. Er det beste jeg får til. Sånn, ser helt jævlig ut på kamera, vet du. Nå bruker jeg min favoritt brow gel fra Anastasia, som er bare clear brow gel, og da først er det jo også sånn samme greia. Så de ser litt bougie ut. Bougie eller bougie, I don't know. Ja, de ser sykt rotet ut, men det får bare være sånn, for jeg gidder ikke mer. Ok, så neste ting jeg gjør når jeg bare skal ha en naturlig sminkelook, er å bare ta bronzeren min og legge som øyenskygge. Noen ganger så har man ikke tid med alt, og da er det bare veldig fint å legge litt bronzer i global linja. Og jeg pleier også å bare dra den ned her. Ta-da! Det er det. Det blir veldig enkelt her, altså. Og så da går jeg over til bronzer, og da bruker jeg Too Faced Chocolate Soleil i fargen medium slash deep. Så tar jeg bare en fluffy kost på før jeg bronzer. Og så må jeg nok blende en del etterpå. Pfff.
Vet du hva? Fuck det. Så går jeg over til blush. Så skal jeg ta den her blushen. Instant fra Benefit. Nei, The Balm var den. Den er sykt fin sånn dusfarge. Den ser koral ut på kamera, men den er ikke det. Men jeg vet at den her er sykt pigmentert også. Man burde være litt forsiktig. Jeg tar litt på nesa. Ok, ok, ok. Jeg har skikkelig lyst til å gjøre noen fregner, men jeg vet ikke helt. Fordi jeg har fregner, altså. Men det blir jo litt borte under all sminka, ikke sant? Ok, jeg kan prøve. Faen. Der, ja. Eller jeg har masse fregner på nesa, men de forsvinner alltid under sminka. Jeg er veldig redd for å på en måte se ut som en nisse. Noe som jeg allerede gjør. For faen, hvorfor blir det ikke bra på meg, ja? Greier. Jeg ser bare ut som en nisse, liksom. Og hva var det de gjorde etter det? Tok de litt sånn pudder oppå, eller hvordan? Dette ser ikke ut som meg på sommeren. What the fuck? Kan ikke jeg se sånn? Jeg ser ut som en nisse, liksom. Når man sminket seg for å være nisse på skoleavslutning. Nei, å nei, å nei. Vet du hva? Nå syns du nesten ikke. Vet du hva? Fuck det der. Det gjør jeg aldri igjen. Det er som en nissemor. Det ser ut som en nissemor. Så tar jeg litt av den her igjen. Jeg liker alltid å gjøre det før jeg tar på highlighter. Og så har jeg begynt å bruke en helt ny highlighter, som jeg kjøpte fra Junkyard, og den er fra Ofra. Og det er deres Glow Goals, i collab med Nikki Tutorials. Og altså, just let me tell you, this highlighter is the fucking best. Jeg har aldri vært borti en så intens og bra highlighter som det her. Det er kanskje ikke så veldig naturlig highlighter, men er det noe fuck fra enda, uansett ødelagt. Så, for som dere ser, så popper jeg som en gud. Og så er det egentlig lepper igjen. Og enten så bare la de være naturlig, siden det er naturlig sminkelook nå. Men jeg har et arr her på leppa, så nå er det sminke over, men jeg har et arr her på leppa siden jeg hadde et munnsår eller herpesår eller hva dere vil kalle det, for mange år siden. Jeg pleier å bruke Urban Decay All Nighter Setting Spray, men den gidder jeg ikke å bruke nå. Så jeg kan ta litt av den her. Bare en random leppestiftet som lå her, egentlig. Og den her, det er 45 fra Rimmel. Så det her er egentlig den sminkelooken her. Jeg vet ikke om dere en gang ser de fregnene her, ja. Jeg vet ikke om det ser ut som fregner en gang, men sånn får det egentlig bare være. Jeg prøvde det hvertfall. Så jeg håper hvertfall dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, så er det bra for dere, fordi jeg vet liksom ikke om dere liker sminkevideoer en gang. Men det har vært et forsøk, holdt jeg på å si. Forsøk. Jeg skulle uansett sminke meg til en annen video, så da tenkte jeg at hvorfor ikke bare ta det samme dagen jeg først skal sminke meg litt. Ja, jeg håper hvertfall dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, så gjerne legg igjen en thumbs up, og husk å abonner på kanalen hvis du er kul. Hvis du er kul, abonner på kanalen. Så, tusen takk for å se på videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det bra!